Da skal vi over på karamellsaus, eller sukkerbaserte sauser. Da skal vi lage to typer, men med en enkelt base. Vi skal lage en helt enkel karamellsaus først. Det man trenger da rasende enkelt. Man trenger en kjele, man trenger sukker, og man trenger vann. Det det. Vi varmer kjelen litt opp, sånn at det skal gå fort å karamellisere sukkeret. Vi har i sukker. Bare et lag i bunn. Ønsker man å lage mye, så har man selvfølgelig mer i, men jo mer sukker du lager, jo tyngre det å få til, så det kan være greit å ikke lage så store mengder om gangen. Det ikke snakk om så veldig mye man skal bruke på en dessert. Det man kan gjøre hvis man ønsker, det jo å ha en liten dråpe vann i. Da tar det litt lengre tid å lage karamell, men der igjen så slipper du å passe så veldig mye på den selv. Men vi tar det på gamle måten, uten noen ting vann. Nå kan vi se at alt sukker smeltet, så det helt blankt. Det begynner å bli brunt. Det skal fortsatt bli godt brunt før vi har i vannet. Nå ser vi hvordan fargen begynner å bli, gyllen og fin. Det kan fortsatt stå litt til før vi har i vann. Nå begynner det å bli en fin farge. Jo mer karamellisert den blir, jo mer distinkt blir jo smaken. Men man må bare passe på at det ikke blir brent, for det kan fort skje. Men jeg tror vi tar den her nå, ja. Litt vann i. Og her spruter det veldig, så man må være forsiktig. Da blir den automatisk veldig tynn. Det vi gjør da setter vi den bare tilbake, og så lar vi den koke inn til den får den konsistensen vi ønsker. En sånn liten generell regel når man lager enten siruper eller type karamellsauser med sukker. Skal man ha det som en saus, eller en litt tykk saus, og koke den opp til 112 grader, da har du en helt perfekt konsistens. Så ser man gjerne også med en skje hvis man ikke har et termometer på konsistensen. Slike sauser blir jo servert kalde som regel, så de setter seg jo litt mer når det blir avkjølt. Jeg tror han fin, da. Nå kan man jo se her at nå konsistensen perfekt. Nå avkjøler vi den litt, før vi viser konsistensen når han blir kald. Mens vi venter på det, så skal vi lage sjokoladesaus. Sjokoladesaus som karamellsaus, en enkel saus med to ingredienser, fløte og sjokolade. Her kan man i og for seg bruke en blanding av fløte og melk, eller kun melk også, men fløte det smaker bedre. Rett og slett. Så da tar vi lik mengde fløte som sjokolade, koker opp. Når dette koker, så gi mer sjokoladen, pisken til han har en fin konsistens, og da den ferdig. Da kan den serveres lun eller romtemperert. Setter man det på kjøl, så har den tendens til å bli litt hard når man bruker lik mengde. Hvis man ønsker å servere en helt kald, så har man litt ekstra. Nå har vi en halv liter av hver, cirka. Hvis du skal la den være kald, så har cirka 7 dl fløte og 5 dl sjokolade. Det kommer også veldig an på hva slags type sjokolade man bruker, hvordan smaken blir. Nå har vi brukt en sjokolade med 60
prosent, 64, 64 prosent kakaofett. Det vil si at han litt bitter, så vi får ikke en veldig søt sjokoladesaus. Men det synes jeg helt greit, for som regel så serverer man sjokoladesaus til en dessert som i utgangspunktet søt fra før. Så det å få en saus som ikke veldig søt, veldig bra. Ønsker man en søtere, så kan man tilsette litt sukker. Da koker fløta. Da har vi sjokoladen. Nå ser man konsistensen på sjokoladesausen. Nå den her ganske tykk og god. Vi kan faktisk ha litt ekstra fløte I. Kom det litt mer sjokolade. Sånn, da har man en veldig fin sjokoladesaus. Se hvordan den henger igjen på skjea. Helt perfekt. Da karamellsausen vår helt sikkert fin også. Ser vi konsistensen, hvordan den har blitt. Han fortsatt litt varm, men det går helt fint, for nå ser at han begynner å sette seg. Se konsistensen her også. Han henger litt igjen på skjea, det vil si at han en fin konsistens. Det vi kan gjøre med karamellsausen for å få en annen type saus nå, så kan vi tilsette litt likør. I dette tilfellet så bruker vi bittelitt grann kontrø. Bare noen dråper. Kjapt på panna, slik at den får vendt skikkelig inn. Og så har vi plutselig en likørsaus som lukter appelsin og smaker fantastisk.